Hallo Luken, og hjertelig velkommen til en ny episode med Old Pokemon Games Nuzlocke i Pokemon Fire Red. Jeg spiller denne episoden sent i går kveld, og har vært på Spillexpo, så vet jeg det. Jeg føler meg litt småsliten, men det får greie seg. Vi skal sette kursen sørover mot The Cerulean... Nei, Vermilion City. Cerulean City er jeg nå. Ok, vi får bare stikke inn denne raperte huset her sånn, og så snakker vi av Team Rocket Duden der. Hey, stay out, this aren't your yard. Me? I'm an innocent bystander. Don't you believe me? Offerfaller. Jeg må bytte. Leif! Jeg trenger deg. Trenger deg, kompis. Ragnar på level 18. Stop, I give up. I'll leave quietly. Okay, I will try to TM my stall. TM28. I better get moving. Bye. Jeg har satt hit på denne ITM som jeg har fått. De er nemlig digg! Og det er faktisk veldig bra fordel til Østersjum. La meg se hva jeg skal lære til da. Jeg lærer til Ragnar, jeg. Han trenger å lære seg bedre tech. Skal vi se, da tror jeg at... Jeg har blappet, ja. Jeg kan ikke fjerne bike, for det kan være veldig bra. Nei, jeg fjerner Secret Power. Sånn, nå har du lært deg digg. Ok, jeg får stikke tilbake til Pokémon Center for å heale opp, min Pokémon. Sylvia tok, ble hardest rammet. Da er vi tilbake her igjen, og vi skal sette kursen sørover. Og vi havner snart i en ny område, det er nemlig Route 5. Så da kan vi se om vi kan fange noen nye Pokémon i det gadgetet her. De har en Oddish, men den har jeg faktisk fanget ham før, så jeg bare la den meg fri. Litt enig opp da. Oh, her har vi nå! En Meowth! Det er en normal type, så det er veldig kult. Ok, vi bare fanger en Meowth da. Så vi får bare ta det litt riktig. Ta en bite. Da får vi fange den. Bra, hvor er det? Der er pappa vår. Hjelp, jeg er fanget. Hva skal jeg kalle deg da, kompis? Meowth, Scratch Cat Pokémon. All he does is sleep during the daytime. At night, he patrols his territory with his eye aglow. Ja, hva skal jeg kalle deg da? Ja, la oss se. Jeg bare kom på det enkelt da. Jeg kaller den for Lucifer. Skal vi se. Nei, vent litt opp der. Også Lucifer. Sånn. Og sånn. Hehe, Lucifer. Hun kaller dette katta til Isabelle Eriksen. Ja, men det er ikke svart da, men ja, det er ikke nødvendig på det. Her har vi en såkalt daycare. Der kan jeg la Lucifer feil med det. Nei, ja. We'd like to write one of your Pokemon. Ok. Da får jeg la Lucifer være her igjen. Til å komme tilbake senere. Sånn. Ok. Da kan vi gå videre. Vi skal gjennom Underground Path. Nidoran gutt. Nei, dessverre har jeg ikke det.
Da er vi her. Nei, jeg skal ikke ned igjen. Kom da opp. Sånn, ja. Da er vi i Route 6. Da kan vi fange en ny Pokémon. Her har vi en Meowth som jeg fanget i stad. Så da kan jeg bare plåse i det. Ja, det jeg fant ut er at det er en av de Pokémon som befinner seg i det området. Har jeg faktisk fanget fra før. Så da kan vi bare toppe det egentlig. I stedet da, så kan jeg kjempe mot andre tjener da. Det gjør han veldig bra, det er fint. Så blir jeg på level 18. No, you're kidding! Ja da! Der utvikler Sylvia seg! Det tok sin tid! Sylvia utvikler seg til en Pidgeotto! Ja, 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 ja! Det er jo veldig sass det! Ok, skal vi se. Vi går videre. I've never seen you around. Are you good? Jeg får det blatten. You're too good. Ja, det tok ekstra tid på grunn av hans... ja. Hans Butterfree. Kanskje jeg har en antidote igjen. Det har jeg. Takk og lov for det. Og et motstander. Ok, vi kan fortsette videre. Her er neste. Me? Well, ok, I play. Think just didn't work. Bra, Dina. Du klarte det. Huh? You want to talk to me? This stinks. I couldn't beat your challenge. Da er vi ferdig her. Nå er vi kommet til Vermilion City. Ja, ja, ja. Det har gått veldig greit det. Nå har jeg ikke mistet noen Pokémon så langt. Ja, altså, det husker sikkert at jeg mistet. Det er mistet Superbat for litt siden. Men jeg har mistet bare én så langt i reisen. Så det er jo veldig greit. La oss ta et titt ut på denne fine lille byen da. I'm the fishing guru. I simply love fishing. I can't bear to go without it. Tell me, do you like to fish? Ran, I like your style. I think we can be friends. Take this fish, young friend. I think an old rod. Fishing is a way of life. It's like the finest poetry. From the sea to rivers, go out to land the big well, my friend. Nå har jeg tilgang til fisking, og da kan jeg faktisk stikke tilbake opp igjen i Route 6. For å, skal vi se, finne seg fisking. Skal vi se, hvilken fisk som dukker opp, så natter jeg opp, mener jeg. Ja, jeg har en Magikarp! Så da er jeg helt elendig, jeg har ikke lyst på Magikarp. Men det hadde vært kult da, men Gyarados. Vil jeg at jeg skal tjene opp til å utvise sin Gyarados? Har du lyst til det, folkens? Da er det bare å skrive i kommentarfeltet.
Nei, det tok, tok litt tid, men jeg klarte å fange en Magikarp. Magikarp, fish Pokemon. He's virtually worthless in terms of both power and speed. He's the most weak and pathetic Pokemon in the world. Ja, jeg skal... Jeg kan kalle for... Det er en jente som kaller for... Lene. Sånn. Du skal bli stor og seisk en Gyarados. Du skal bli Gyarados, Line. Vi kan også fange Pokémon her, da. Skal vi da, vi finner fram Oddrod. Nei. Ingen til. Ok, jeg har dukket opp ny Pokémon, og det er, ja, en Magikarp. Ja, da kommer jeg på at det går ikke an å fange. Jeg har Oddrod, og det betyr at jeg bare skal fange dukke opp en Magikarp her, så det er faktisk litt dumt da. Men vi kan titte oss litt rundt i den lille byen da. Nei, nå er vi i Pokémon Fanklubb. I joined the Pokemon fan club. I raised more than 100 Pokemon. Pretty fast when it comes to Pokemon, I surely am. So, do you come to visit to hear about my Pokemon? Good, but listen up. I'm here with Rapidash. He's cute. Oops, look at that time. I kept you too long. Thanks for hearing me out. I wanted to have this. Bike voucher? Take that bike voucher to the bike shop in Cerulean City. Exchange that for a bicycle free of charge. Don't worry, my favorite fare will fly me anywhere I need to go. So I have no need for a bicycle. Hope you like cycling. Yeah. Jeg gidder ikke å snakke, fortelle, si noen ting om hva han sier, ikke? Så er jeg litt kjedelig. Hello. You have a sparrow? Want to trade for my Farfetch? Vent litt, har jeg en sparrow? Har jeg fanget en sparrow? Vent litt, vent litt. Vent litt. Åh! Åh! Ja! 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 Ja, jeg har en sparrow! Selvfølgelig, selvfølgelig! Ja, jeg har jo en sparrow! Jeg kan bytte til en Farfetch! Så kult! Skal vi se, vi bare finner frem Move Pokémon. Da har vi den. Da. Flytter jeg over til partiet mitt der, sånn. Men så ja, jeg kan jo tjene opp den matchup-partiet min da. Ja, off-screen, hvis jeg lurer. Ja, det er nice! Det er nice! Hei, do you have a sparrow? Want to trade for my Farfetch? Ja, skal vi se. I have a spike! Jeg kan jo bare fange en Pharaoh hvis jeg møter på den da. Sting! Ja, det er den heter Sting! Ja, ja, da har jeg fått en ny Pokémon, ja. I det området her. Da ser jeg Sting. Og den holder en, skal vi se, Visumbry. Den... Jeg skal se, den kan Peck og Sand Attack. Ja, hva er den holder da? Den så finner her. Og ja, da holder den Stick. Skal se, hva er det stikket er egentlig? Ah, ja, ja, den øker, ja, stemmer. Sånn. Det vi ikke trenger, det er jo en vanntype, og Lena er jo, ja. Lena er jo en, ja. En vanntype Pokémon, så jeg tenkte å utvikle den videre til en Magikarp. Men det får jeg gjøre offscreen da. Så neste gang så kommer dere til å se Lena som en Gyarados.
da må jeg trene opp veldig mye. Ok, da får jeg bare si tusen takk for at du så på TV-episoden med All Pong Games Nøstak. Trykk jeg like på videoen, abonner hvis du er ny på denne kanalen, og så ses vi i en annen video. Ha det bra så lenge, folkens! Ok, mens jeg redigerte denne videoen, så innså jeg et problem. Jeg har fanget to nye Pokémon i Vermilion City. Og det synes jeg er, det jeg oppdaget akkurat da, og det synes jeg er litt dumt. Men jeg skulle ha gått opp tilbake til Route 6 og fanget opp Magikarp da jeg brukte den fiskesanga. Så det skulle jeg ha gjort. Men vet du hva? Det spiller faktisk ingen rolle. For at Magikarp finnes i Route 6. Og det er jo innenfor. Det er, altså, med All Rod så kan du bare fange Magikarp uansett. Så vet jeg det. Vel, tusen takk for at du har sett på, og så snakkes vi snart. Ha det bra så lenge!